Nei, sånn. Det ligger overraskende få gode videoer ute, særlig på norsk, når det kommer til hjemmelading. Bare en liten disclaimer først, så er jeg langt ifra en ekspert. Jeg er ganske fersk. Og har jo da lada, ja, noen hundre skudd. Men jeg tenkte jeg skulle gå gjennom den prosessen som jeg har opparbeidet meg gjennom de erfaringene jeg har gjort som en fersk hjemmelader. Og kan forhåpentligvis da gi tips til andre nye hjemmeladere. Igjen så er jeg ingen ekspert, det kommer til å sikkert være noen faktafeil underveis her. Men jeg skal få vise min prosess, prøve å forklare den så godt som mulig underveis. Og så får vi forhåpentligvis til slutt noe vi kan sende nedover skytebanen her. Så det vi må begynne med først, det er hylseprepparering. Nå har jeg gjort klar noen hylser her, som jeg har skutt. Dette er fabrikknye engangsskutte hylser. Og jeg har skutt de selv fra eget gevær, så de her har jeg full kontroll på. Så de har ikke vært skutt med overtrykk eller lignende. Det vi må gjøre, vi må smøre, vi må presse. Vi må også ha ut den gamle tennstiften. Og så skal vi da vaske hylsene. Da har jeg en egen hylsetrommel her. Og så skal vi da kappe, eller vi skal kutte hylsene til riktig lengde. Fordi når vi da presser dem, så vil de jo da øke litt i lengde. Så vi skal da kappe dem, sørge for at de er uniform og like alle sammen. For det gjør da prosessen med å få det her nøyaktig mye enklere. Så skal vi da ha i ny tennstift. Vi skal ha i krutt, og vi skal ha i kule. Og så er vi klare for skytebanen. Så da går vi begynne. Første jeg skal gjøre nå er å smøre. Da har jeg har en spray som følte med ladesettet mitt. Jeg har også en annen som er smørbar. Den er ikke så glad i. Den er ikke så enkel å bruke som sprayen. Sprayen er veldig enkel. Det er bare å få hylsene på et brett. Så jeg har valgt å ikke bruke de brettene jeg setter de ferdigvasket hylsene i. Bare for å slippe å få olje og sånn rundt tennstempelet. Så det jeg gjør da er at jeg tar sprayboksen. Og så sprayer jeg i to forskjellige vinkler. Sånn. Skal den få stå og godgjøre seg i et minutts tid. Da skal vi da finne riktig die. Da har jeg jo to forskjellige. Vi har kulesetteren. Og så har vi selve pressdia. Den her har en liten stift på seg som brukes til å dytte ut den gamle tennstiften. Den her er nå ferdig innstilt til min press og mitt bruk. Men hvis du setter opp det her for første gang, så er det ganske enkelt. Du tar armen på ladepressa di helt i topp. Og så skrur du denne her da nedi til de treffer, og så justerer du da denne her som styrer utdytterpinnen, så den også stikker så vidt utenfor. Da har du på en måte denne delen av pressa klar. Yes, da er hylsene ferdig. De har blitt smørt. Har nå dekket både på ut- og innside. Så skal vi da presse hylsa. Og så skal vi ha ut den gamle primeren. Så da setter vi den i pressa som er ferdig innstilt. Fører den opp. Nå får vi motstand. Da presser vi bare fast og rolig. Og da ser vi også at primeren, den faller i den lille boksen. Ut. Og da er den ferdig. Da ser vi at primeren her, den er borte. Og vi har også fått noen pressmerker på hylsa. Fortell meg at den er klar. Så er det jo da bare å fortsette til
ønsket antall er oppnådd. I det tilfellet her så skal jeg lade 50. Så har vi nok til et par små ture på skytebanen, i hvert fall. Så fortsatt jeg bare gjør det, og så ses vi til hylsevask hvert øyeblikk. Da er jeg ferdig med å presse hylsene mine. Så har jeg finnet fram hylsetrommelen min, og på den så har vi noe media. Veldig fint og polerer hylsene. Så da tar vi rett og slett bare hylsene og kaster de litt spredt oppi her. Kan vi egentlig bare gjøre sånn. Der. Så er den klar til vask. Da er det klart. Da skal jeg bare skru på lokket. Det anbefales når man har en sånn, hvis ikke så bråker det helt forferdelig. Nett på sånn. Skive. Så en ringmutter. Se om jeg klarer å entre den her da. Det er ikke bare bare. Der. Så, skrudd medium godt til. Skal jeg sette den ned på gulvet, skal den få stå og kose seg en par timers tid, tenker jeg. Så skal vi se om vi får noe fornuftig ut av det her i andre enden. Sånn, da har jeg en boks her med ferdigvaska hylser. De ble meget rene og pene, du kan se her. Mye blankere og finere enn de var. Nå var ikke de så ille heller, de der. Fabrikkammoen pleier ikke å være det, bare når de blir skutt en gang. Men det er greit å ta dem allikevel. Så nå skal vi måle. De skal jo være 54,90 mm, disse hylsene, når de er ferdige. Kan vi jo ta en kontrollmåling. Jeg regner ikke med at de her har strekt seg så voldsomt nå. Skal vi bruke skyvelær, digitalt et sånn. Og da ser vi at denne hylsa her, den er 54,97. Da er det 0,07 millimeter som skal av. Det er ikke mye over hodet. Så da kan vi ta oss og måle et par til, se om vi kanskje har en som er eksakt. Den var 55 blank. Skal den også kappes litt. 54,94. Nå har vi en sånn hylsekutter her. Den er ferdig innstilt. Det er et hjul her man stiller inn. Så da har jeg laget meg et standardmål som er da 54,9. Bare fester hylsa i denne, sånn, og så er det da bare å snurre. Hører jeg på lyden og kjenner at det er litt motstand, ser også at det kommer bittelitt metallspon av her. Kjente jeg at det ikke var noen motstand lenger, da skal vi ta en ny måling. Den er da 54,89. Det anser jeg som innenfor. Når vi da er ferdig med å kappe den, da skal vi ta gradene, og så skal vi også bruke en skrutrekker. Hvor var det jeg la den da? Rotekoppen slår til igjen. Her. Du får egne verktøy for å rense tennhettelomma på hylsene. Det har ikke jeg klart å få tak i. Så jeg bruker bare en flat skrutrekker. Så tar jeg skrutrekkeren inn i tennstiftrommet og bare gnir rundt. For å få ut noen av karbonrestene som blir her. Sånn, da er den akseptabelt ren. Og så skal vi ta grader på inn- og utside av hylsemunnen. Da tar vi først den som er på innsida,
Samme hvilken rekkefølge du gjør det i, så vidt jeg har forstått selv hvertfall. Bare tar noen runder slik, og da ser vi at det former seg en blank kant på innsida. Da er den ikke ru, som den vil være etter å ha brukt denne. Så tar vi den andre, som da går på utsida, og da pleier jeg å legge litt vinkel. Og så vrir vi på samme måte, og da ser vi også at det, blander, eller at det blir en blank kant på utsida. Så blir den litt mer avrundet. Da ser den omtrent slik ut. Da er den hylsa ferdig. Den er da klar for primer. Da setter vi den der, så er den klar. Så er det bare å ta de 49 andre da. En annen ting som er verdt å merke seg, som er lurt å gjøre på det stadiet her når hylsa er helt ren, det er å inspisere hylsa og se at det ikke er noen sprekker eller bulker. Det kan jo oppstå enten ved avfyring eller ved pressing. I så fall så er det bare å kaste hylsa. Ikke noe å ta vare på. Visse hylser som har en liten bolke med sånn, kan du på en måte presse ut. Men hvis det da etter pressing er en synlig bolk i hylsa, så er det bare å kaste den. Jeg anser det som en billig forsikring kontra å prøve å avfyre den. Så ja, det var det. Da skal jeg gjøre ferdig resten her, og så tar vi det opp igjen når vi skal ha i primer i disse nye hylsene. Da har vi noen hylser ferdig, nok til å egentlig gjøre ferdig denne videoen. Da har vi fem her. Skal vi da ha i primere. Det er jo forskjellige primer. Man har pistol, small pistol, large pistol. Man har small rifle, large rifle. Og så har man jo Magnum som jeg har her. Grunnen til at jeg har Magnum er rett og slett for det er ikke å oppdrive large rifle om dagen, visst nok. Så da endte jeg med å kjøpe 1000 Magnum. Den mest praktiske betydningen det har for min del er at jeg starter et grain lavere på kruttmengden når jeg lader. Fordi det er mer spark i de her enn i vanlig large rifle primere. Det vi skal gjøre da, nå har jeg åpnet en pakke her. Her har vi 10 primere liggende. Så skal jeg bare vende den opp i dette fatet. Sånn så. Og så skal vi gjøre sånn, for da disse her er jo tyngst i bunn, så de vil jo da snu seg. Da vil det se slik ut. Ser at det ligger med åpne enden opp. Så kan vi rydde bort den, så skal vi ha på lokket her. Det som er verdt å tenke på her da, er at det er flere, i hvert fall på denne hornet i setteren, så er det noen sånne ringer. Her, som er laget for å da blokkere, fordi det er to ender på dette brettet. Det er en som sitter her som skal brukes, og så er det det som er for andre typer primere, altså typisk small rifle. Og da sørger vi for at den tette enden går foran motsatt ende, og så skrur vi dette her da fast. Og da får ikke de her snudd seg i setteren. Yes, da er vi klare. Da skal vi sette en primer i denne nypreparerte hylsa. Den er da den er presset, den er vasket, den er sjekket lengden på, den er renset primerhula på, den er også tatt kantene på, så den her er 100% klar til primer, krutt og kule. Da skal vi bare sjekke at vi har en primer i isetteren. Den ser vi så vidt det er inni her nå. Skal vi se om dere ser den der. Og så setter vi bare da hylsa i. Presser til vi kjenner motstand. Jeg liker å bare dytte hylsa ordentlig nedi. For det siste vi vil er at primeren går i skjevt. For det første så er det å få det løs fra kulisetteren da. Eller fra primersetteren. Og da sparer vi en primer. Så sjekk alltid at den er i. Legg på litt press, og så presser vi.
Da ser vi at primeren den sitter flush. Pleier alltid å kontrollere med å se på og kjenne over at den ikke sitter skjevt eller tilsvarende. Så da er den klar. Kan vi egentlig bruke opp igjen det brettet her. Slipper jeg å finne et nytt, så har vi de klare hylsene liggende her. Neste, sjekker igjen at det er en primer i lomma. Dytter kula inn, holder den der til vi får press på den. Og inn. Går den rett igjen. Da har disse fem fått primer, så er det videre til krutt da. Så, da er det klart for krutt i de fem hylsene våre. Det vi skal gjøre skal sette opp kruttutstyret. Vi har her en kruttmåler. Og så har vi en vekt. Vi har også en hylsetrakt. Den kan stå sånn på hylsa, sånn da... Sørg for at du ikke søler, rett og slett. Vi har en trikler. Den bruker man da til å få ett og ett korn med krutt oppi vektskåla. Så har vi da vektskåla som skal stå på vekta. Det vi gjør først er da at vi har krutt i kruttmålet vårt. Sånn, da har vi krutt i kruttmålet. Nei, vi kan egentlig la den være av inntil videre. Nå skal vi sørge for at vekta vår er klar. Da følger det med en kalibreringsvekt. Denne her er 10 gram. Nå står den på grain. Det skal også nevnes at de vektene her, i hvert fall den her, er veldig følsom på elektronikk. Kalibrerer den da opp 10 gram. Til grain. Og så tar vi da med kruttskåla, den kaller vi. Setter den oppå, og så nuller vi ut vekta. Sånn, da står den på 0,0 grain. Det vi skal gjøre da, skal vi ta noen testkjøringer her. Skal vi se om vi får ut tilsvarende det vi skal ha. Nå skal vi lade 45 grain. Nå fikk jeg ut 48, da må jeg stramme her. Det jeg gjør da, er at jeg bare tar det som nå er i den skåla, tar jeg bare opp i trikleren, for det kommer jeg til å bruke senere. Så tar vi en ny måling. Etter at jeg har justert kruttmålet. Da fikk vi ut 45, da kan jeg skru bittelitt tilbake. Da tar jeg også det her i trikleren. Da er det plenty med krutt i den. Fikk jeg da 44,2, da justerer jeg kvart omdreining der. Og så tar vi og trikler det siste som jeg trenger. Nå er jeg på 44,2. Kommer det ett og ett korn her etter hvert. Kan jeg skru ganske mye, vi skal opp ganske mange korn.
45,1. Ja, der tok vi litt mye. Da gjør jeg bare sånn. Kakke forsiktig, prøv å få ut et par korn bare. Et grain er ikke veldig mange, eller 0,1 grain er ikke veldig mange korn. Så nå er jeg sikkert under igjen. Nei, fortsatt 45 blank. Ja. Da er den i mål. Da tar vi bare kruttet her i hylsedrakta, som da er på hylse. Passer jeg på å flytte hylsedrakta for hver, for da vet jeg at det er krutt i den, og at jeg skal ha krutt i den neste med en gang. Til 4,4, kan jeg justere enda litt tilbake på den, og så trikler vi bare. Der får vi 45. Til 4,9, nå begynner vi å nærme oss med kruttmålet også. Da er det bare å være veldig forsiktig med hvor mye man har i. Der, det var to kruttkorn som skulle til. Skal jeg passe på å sjekke vekta også, at den ikke har forskyvet seg. Tror jeg skal investere i en bedre vekt etter hvert. Dette er ikke helt optimalt. Så 44,5. Kruttmålet vil aldri være 100%, derfor jeg bruker vekta hver gang, for jeg vil alltid, stort sett alltid, få forskjellig ut. Det kan være opp til et halvt grain i forskjell, selv om jeg ikke gjør noen justeringer på kruttmålet. Der, 45. Fikk vi 44,5 på forrige, nå fikk jeg 44,7. Da trikler vi litt. 44,9 og 45,1. Der kom det korn for mye. Sånn skjer. Da trikler vi på nytt. 44,9 og 45. Det var ett korn. Der. Sånn, da er disse kulene ferdig til lading. Vi har hatt i 45 grain med Vitavori N160. Det er et litt tregbrennende krutt egentlig til de kulene som jeg skal bruke. Jeg skal nå lade 100 grain Eldmatch. Jeg jakter mest rev, og da bruker jeg V-Max til det. Så der i 6,5 så er det en 95 grain kule. Så jeg bruker da Eldmatchen til trening, så i og med at det er en veldig tilsvarende kule som er også en del billigere da enn V-Maxen. Så, da skal vi ha i kuler. Da skal vi bort igjen til pressa, atter en gang. Sånn, da har jeg fått rydda bort krutt. Det er alltid greit å tømme arbeidsflata for krutt før man går videre. Ikke glemmer det fremme. Da er vi klare for kule, så det jeg skal gjøre nå, skal jeg bare fjerne denne her, som har de gamle primerne. Setter jeg bare den til side. Så skal vi bytte de. Veldig praktisk med disse hurtigfestene til hårene di. Så skal vi ha i kulesetteren. Skru den slik. Da er den justert riktig. Det vi skal passe på er at vi ikke setter kula for langt i. Det finnes hundrevis av videoer på dette som heter Cartridge Overall Length, altså KOL. Så det kommer ikke jeg til å gå i detalj på nå. Det jeg gjorde, jeg tok utgangspunkt i det som står i ladedataen, og så testet jeg 0,02 tommer opp og ned utifra det, til jeg fant det som var mest treffsikkert. Så da har jeg på en måte vært gjennom den prosessen, og tenker jeg i hvert fall ikke på disse kulene og dette kruttet da. Så, da skal vi ta
kulene våre. Her har vi da Hornady Edmatch 6,5. 100 grain. Det er en bolt tail, som det så fint heter. Veldig praktisk å jobbe med, kontra de flate. Så det vi skal gjøre, vi skal da sette hylsa i hylsaholderen. Den her er da full av krutt. Det er greit å sjekke, bare det lyser nedi og ser at det er krutt der. Veldig kjedelig å sette kule i en hylse som det kun er primary. For hvis da du avfyrer det her på skytebanen, så får du fort den her fastlåst i løpet ditt. Det kan fort bli dyrt. Og ja, til og med farlig hvis du da finner ut at du skal skyte et skudd til etterkant. Da tar vi rett og slett kula. Det som er utrolig viktig her, det er at hylsa er pressa helt inn. Så det jeg pleier å gjøre, er å sette kula nedi. Og så dytter jeg den her inn, helt til kula, eller helt til hylsa er nesten helt matet inn. Ser jeg, nå fikk jeg nesten ingen motstand. Da kan vi stramme den her litt. Jeg tar det aldri for gitt at den er riktig innstilt. Så jeg pleier å begynne. Nå ser jeg også at denne er fortsatt alt for langt ute. Der. Nå kan vi begynne å måle. Nå bruker vi skyvelære igjen. Nå vet jeg. I tommer så skal denne være 2,890. Nå er vi på 2,940. Nå ser jeg her. Så vi skal da enda en del ned. Da tar jeg en hel runde der. Presser kula enda litt lenger inn, så skal vi måle på nytt. Nå tror jeg ikke jeg er langt unna. 2,880, da gikk jeg faktisk litt for langt. Heldigvis ikke verdens undergang. Da tar vi en ny hylse, ny kule. Skal vi gjøre litt finjustering her. Nå gjorde jeg akkurat den feilen som vi pratet om at vi helst ikke vil gjøre. Presser kula inn, skal vi måle. Nå er det en 2,901. Det er ikke veldig mye, veldig små justeringer her. Da skal vi bitte litt til. Det vil si vi skal bare bitte litt til. Der. 2,890. Da er den her perfekt. Det er akkurat den lengden vi skal ha. Og når man da ser disse to mot hverandre, så ser man ingen praktisk forskjell. Det er snakk om 0,0 i det store og det hele. Så det anser jeg som innenfor. Og da vet jeg at den her er riktig. Så da tar jeg rett og slett bare og presser de siste også. Sånn. Så pleier jeg kontrollmålet cirka hver tredje til femte, litt avhengig. For det kan være forskjellig på hvordan pressa treffer. Som er viktig, det er som sagt at du presser hylsa inn, så at du ikke får en kule som sitter skjevt. Det også er veldig dårlig butikk. Skal ta oss og måle den her også, bare for å dobbeltsjekke. Den er 2,891. Det er 0,0. I en tomme feil, det anser jeg for å være innenfor. Vi får det aldri, i hvert fall ikke jeg, får det aldri 100% perfekt. Og sånn er det. Da er disse fem klare for skytebanen. Skal jeg lade opp 45 til, så jeg har en stund. Men det var i hvert fall min ladeprosess. Som sagt, så starter vi med hylseproparering. Vi presser. Får ut den gamle primeren, så tar vi og vasker hylsene, så tar vi da og kutter hylsene til riktig lengde, hvis det trengs. Tar vi også grader på inn- og utsida, vi renser primerlomma, så har vi en ny primer,
Har i krutt og har i kule. Hvis det første gang du lader, så vil du nok gjerne lage deg en ladestige. Bruk ladedata enten fra kuleprodusenten eller fra kruttprodusenten. Begynn på minimum, eller i hvert fall midt inne mellom minimum og maks grain med krutt. Og så lager du en ladestige på mellom 0,3 og 0,5 grain økning for hver. Lag tre av hver. Finner du den som er mest presis. Når du da har gjort det, neste steg er da å begynne å eksperimentere med hvor djupt kula sitter i hylsa. Men som sagt, jeg skal ikke gå inn på det nå. Det blir litt sånn svada fra min del, for jeg er ikke noen ekspert selv. Men jeg har i hvert fall fått det her til å fungere og skyter tre skudd på en 1-kroning på 100 meter. Så det er jeg fornøyd med. Og det er bra nok til mitt bruk, som er litt trening på skytebanen og råviltjakt. Så skal vi se hvordan det blir nå når rådyrjakta nærmer seg. Da blir det også utviklet en ny ladning til det. Da har jeg faktisk kjøpt Barnes T6 kobberkule. Den er jeg spent på å prøve å lade. Bare åpne så vidt og titte. Men jeg ser jo at det er en helt annen kule enn den vi har på elden. Så den blir interessant. Men det var i hvert fall det. Da har jeg gått gjennom min prosess. Håper det her er hjelpsomt for noen. Hvis det er noen som har innspill på prosessen min, det er sikkert noen som ser noe jeg gjør feil, eller som er i feil rekkefølge, eller dumt, så kom gjerne med innspill på det også, for jeg er absolutt villig til å lære om det her. Så ja, det var det. Og ha en fin dag videre.